begynner å nærme seg slutten på dette programmet, men det som vi gleder oss veldig til, og som Kalle ikke gleder seg veldig til, jo at han skal straffe... Jo, det klart du gleder deg til. Kjempegøy. Hva straffen, Magistro? Det en veldig hyggelig straff vi får denne uken her. Ja. Taperen, altså Kalle, skal nemlig synge en improvisert blues. Det skal han gjøre foran selveste Elvis Costello. Au! Det blir Costello selv som skal velge tema man skal improvisere blues om. Så det bare å gå ned og sette seg vis-a-vis Costello. Ja da! Finne frem gitar. Kalle, blues musician. Ikke tenk på at han en legende. Ikke tenk på det. Kan jeg få lov til å skyte inn her at dette den straffen jeg hadde syntes var verst av alle i hele verden? Ja vel, ja vel, ja vel. Ja, men det jo det. Også, ja, absolutt. Altså heller halsbånd, sånn elektrisk halsbånd i denne regionen enn det der. Oi. Larsen, hvordan føler du deg akkurat nå? Liten. Ja. Veldig, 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 veldig liten. Jeg synes du ser kjempebra ut. Men du! Ja. Ja. Jeg har litt lyst til å høre litt blues, jeg. Ja, det hvordan det med dere? Mr. Costello, what topic have you chosen for the blues improvisation? I would like you to sing a blues about my face. Hey. Okay. And I'll be watching you. Nice. I'll be watching you. Set I gang. 3, 4. Litt saktere. Ja, ja. Nice chin. No, okay, one more time. One more. Manly chin, nice eyes, man got style. Oh yeah, style. Oh. Nice hat, cool glasses, almighty fine. But the thing I like most about Elvis, you also, is your nose. Oh, it's a nose! Not too thin, not too thick, not too tall, not too small, it's classy. Nice nose, I love to have that nose. Your nose is so perfect, I love your nose. I'm falling in love with your nose. Tusen takk for at dere så på. Vi kommer tilbake om en uke, og vi regner med at Elvis Costello er kapellmester også. Tusen hjertelig takk, og på gjensyn! I'll take her laughter and her tears and spending all my souvenirs. She goes, I got to be, got my life. We did our best.